en sånn ekstra dårlig selvfølelse overfor håndverkere. Fordi de føler jeg liksom at sånn generelt sett misliker alle, spesielt menn som ikke er handy. At de som har ikke noe respekt, fordi det, de har valgt det som yrke, ikke sant? Og så kommer de hjem til meg som bare virkelig ikke kan noen ting. Og da føler jeg bare at, liksom, at de automatisk liksom, ser litt ned på meg, da, for det er sånn at jeg burde kunne, selv om jeg, på, selv om jeg er på en måte hele yrkesgrunnlaget deres. Hvis jeg hadde kunnet alt, så hadde jeg ikke trengt dem. Men da har du litt fordommer, da. Det kan hende at ikke de bryr seg i det hele tatt, eller synes det er helt innenfor. For da har de noe å gjøre i livet sitt, da. At du ikke, det er sånn... Ja. Det gjør litt mening. Det er jo rom for demand enn supply, ikke sant? Så det er, ja. Så det kan jo at de elsker det når den sier, oi, det er fyr. Å, han kan ingenting. Å, da kan jeg bare kose meg. Kan holde på drit lenge. Så, ja. Da må jeg i hvert fall bare si at hvis det er sånn at de elsker det å komme hjem til en fyr som ikke kan noen ting, så har de et annet type kroppsspråk enn det jeg ville hatt hvis jeg hadde elsket og dypt respektert folk jeg kom hjem til. Fordi himling med øynene for meg har aldri vært et tegn på respekt og elsking. Men har du ikke brukt mitt anbud før da? Anbud? Jo, jeg har vel det. Men da kan du skrive notes, da. Du kan ha sånn, skrive, jeg vil ha en fyr som kan bytte vinduer uten attitude, liksom, som utropstegn. Ja. Hvis du har lyst til å gjøre det. Det er en sånn der konsept, sånn håndverkere uten attitude. Ja. Det er sånn det motsatte av NWA, føler jeg. Men, altså, vi kommer hjem, men vi respekterer deg også i hele prosessen. Ja. Våre rørleggere har trent i samtalekunsten og kan gjøre at du føler deg komfortabel mens de fikser rørene dine. Det er et eller annet... For hvis de er sånn der, hvis de er sånn, ja, men du må bare ta listene før vi kommer, og så er det sånn, hva er listene, eller hvordan gjør man det? I stedet for å være sånn, det er skikkelig enkelt, bare gjør det, så er det sånn, det forstår jeg veldig godt at det er vanskelig. Det hadde ikke jeg, altså... Helt ærlig, jeg synes det er vanskelig selv, ja. Nei, det er et godt spørsmål. Altså, nå høres det nesten nedlatende ut, da. Men at det er oppriktig...